Sepp, sepp, sepp. Ja, riktig. Bra. Ja, det var flink. Sepp, sepp, sepp. Ja, riktig. Bra. Miu. Riktig. Le, le, le. Ja, du er så flink å le. Bra. Bra. Le, le, le. Ja, riktig. Miu. Bra. Sapp, sapp, sapp. Ja! Han er så god, han Mio. Bra! Riktig. Kom her. Le, le, le. Ja! Så flink! Å, så flink! Sapp, sapp, sapp. Mio. Sapp, sapp, sapp. Ja! Riktig! Bra! Mio. Sapp, sapp, sapp. Ja! Bra! Flink gutt! Le, le, le. Ja!